Norsk Tipping ringer. Du har vunnet 16 mil. Du må bruke den på en uke. Hva gjør du? Det første jeg gjør nok å knuse mil til mamma. Av glede. Og så kommer jeg nok til å kjøpe en ny en to dagen etterpå. Og så blir det fort en leilighet enten her eller i Oslo. Og så blir det litt andre ting da. Bruke på familien, venner, kose meg egentlig. Kanskje investere i noe lure ting så jeg tjener enda mer. Vil du kjøpe et fotballag da? Det vel litt dyrere enn 16 millioner kanskje, men kanskje startet små og begynner i 20. divisjon, så har jeg sikkert fått noe der. Samme spørsmålet. Ja. 16 millioner. Du har en uke på deg. Da hadde jeg gitt en del til ungene, og så hadde jeg kjøpt meg alt jeg ønsket. For egen maskin. Da hadde jeg kjøpt meg bil og båt og hytte og svidde alt jeg kunne. Hvordan bil hadde du kjøpt deg? En Skoda? Nei, det hadde jeg i hvert fall ikke. Da hadde jeg kjøpt meg en Jaguar. Det hadde jeg gjort. En rød? Eller en rød Ferrari hadde jeg gjort. Norsk Tipping ringer. Du har vunnet 16 millioner. Du har en uke på å bruke pengene. Hva gjør du? Jeg hadde kjøpt meg hus. Kjøpt meg en ny bil. Jeg hadde selvfølgelig gitt noe til stjernen i hockey, og så hadde jeg kanskje sponset litt også til ballklubben. Litt til mor og far. Så hadde jeg bygget resten på krus, eller kjøpt meg ordentlig masse TV-er og stylet hele huset med elektronikk. Hvordan bil har du kjøpt deg? BMW. Ja. Det er bilen jeg har fra før, men jeg vil ha den igjen. Du vinner 16 millioner. Du har en uke på deg å bruke pengene. Hva ville du gjort? Jeg ville vel kanskje vært egoistisk og betalt ned på lån på bil og på hus, og gitt litt penger til ungene så at de har en bedre sikret fremtid. Ikke noe mer spennende enn det også? Jeg ville vel kanskje tatt meg litt mer fri fra jobb, og kanskje fullført bokprosjektet mitt. Det kan være deilig å få til. Norsk Tipping ringer deg. Du har vunnet 16 millioner. Du må bruke den på en uke. Hva gjør du? Da ringer jeg til sønnen min, planlegger begravelsessangen min, og så overlater jeg resten til ungene mine. Begravelse? Neida. Nei, jeg blir nok lykkelig, og så får jeg nok litt hjelp til å investere. Ikke noe mer spennende, ikke noen store utskeielser? Nei, jo. Jeg tar med meg alle sammen til Cecilie. Norsk Tipping ringer, du har vunnet 16 millioner, men det er en hake. Du må bruke den på en uke. Da ville jeg sørge for å lage en kjempeflott og spennende park i Fredrikstad, som alle kunne møtes og ha det veldig flott og morsomt i. Selv sarpingene? Selv sarpingene. Her er det plass for alle i den lille verdensbyen.